Dette her er Complexion Clearing Mask fra Zetto. En veldig effektiv og fin maske som blant annet inneholder svovel. Og svovel, det hjelper blant annet mot urein og litt blank hud. Og kanskje litt store porer hvis du har det. Den er utrolig fin og gir fløyelsmyk hud. I tillegg så er det jo ganske gøy da å være litt blå i ansiktet.